and sauce. Like hoisin sauce. Salt. Umasasha. So. Egg, limte, puti din huning da. Oh, I love it. Huning aragot. Det er ikke så mye som jeg har putt i den der. Hva har jeg putt i ditt da? Nei. Hva har jeg putt i ditt honning? Ja, det kan bli godt honning da. Her er kjøleskapet. Her da. Okay. Det er siktig da. Vil du ha oyster sauce på den? Jeg trenger ikke noe av hosiner, vet du. Mm. Bare... Bare ditt, da. Nei, bruk den små. Her også. Fordi jeg kan ikke... Her er litt inn, vet du. Ja. Sånn. Den er det. Bare litt. Det her er litt. Bittelitt. Sånn, tusen takk. So honing. Massage the honing. What's that? Filmer det? Hæ? Filmer det? Mm. Oi. Det er ikke rent der. Krent? Nei, jeg tar alt det lille i det. Mass og mass. Kalt, ja. Oi,
And then sope ara brapora hood. Bibi ara chaya lato. Chia? Chia ara brapora hood. Ada si vanilla, pada ada arah bote. Ulia. Piece of your stick. Sintak. Sun egg. Two eggs. Må du putte deg rett i søppel, vet du? Ja da, men altså... Men... Den er mat også, da. Den er egg. Egg og mjölk. Litt mjölk. Så... Jeg får bare kjøre oppmaskinen, altså. Nei, i moro da. Så litt... Sånn da. Then
ready. So then, Pull back. Então, eu vou conseguir esse final. Não, entrei.